Jens Stoltenberg, partileder i Arbeiderpartiet. Hvis du skulle forklart en politisk engasjert 15-åring hva Arbeiderpartiet er for noe, hvordan ville du forklart det? Da tror jeg jeg hadde forklart om et parti som er opptatt av at vi gjør ting sammen, ikke hver for oss. For det tror jeg også 15-åringer veldig lett forstår. At for den enkelte så er det bedre å gjøre ting sammen i et idrettslag eller borettslag eller på skolen. Ja, og så sier han, ja, men Stoltenberg, de andre partiene gjør ting sammen, de også. Altså, hva er forskjellen? Altså, ja. Hvordan vil du beskrive Arbeiderpartiet på den måten? Det er at vi er mer opptatt av at vi gjør ting sammen enn mange av de andre partiene. Nå er det veldig mange forskjellige partier, og det går litt hulter til bulter, men den lange historiske tradisjonen i Arbeiderpartiet er at vi har vært opptatt av, altså, voldta kvinner, diktatur, undertrykking, og vi er blant de landene i verden med høy skatt. Det er synd for samfunnet, og det er synd for den enkelte.